Meget bra. Kom igjen. Kom igjen, meget sterk. Ja, bra jobba. Bra folk. Nå kommer de. Ja, det meget bra. Vegard Bratli. Og der spurte vi dem bak her. Meget bra løp. Gratulerer! Kom igjen! Det er ikke jeg! Der spurte vi dem bak! Oi, oi, oi! Løper jeg fortsetter å komme nå! Rolig flinkstøpe! Nei, ikke bare å løpe 5 kilometer her! Gjør han der da, i dag i mål, gratulerer!
Ja. Ikke sant? Ja, men det er sant, det er ikke du. Det er noe i det, altså. Delte oss opp i garminen. Sjømann jubler. Ja, der har vi neste mann i mål. Lars, kom igjen! Hva er Lars? Hva er det da?